Her skal vi gjøre en oppgave som vi har gjort i lignende varianter før. Det nye i dag er at jeg tenkte dere skulle få lov å programmere. Jeg skal bare taste det dere sier. Ok. Hva har vi? Vi har en møbelfabrikk. De har det de kaller en stykkliste eller kappliste, som definerer materialbehovet fremover for alle komponenter som skal sages ut av plata. Det er påvirket av et sånt konsulentoppdrag jeg gjør for det skipet nå i Angvik. Så vi skal gi et anslag hvor mange plater som er behov for. Det vi ser på her, det er en enkel variant. Vi skal senere se på en tøffere variant. Ok, vi har en tabell med en kappliste eller stykkliste. Ikke tekstfil, en tabell i det tilfellet her. Hver post i den tabellen inneholder platetykkelse. 18 mm, 15 mm, 9 mm, 28 mm. Farge og mål, lengde og bredde i centimeter. Vi skal regne ut det totale arealet av komponentene på hver plate. Sånn, det er klart at platen har en tykkesånd farge. Så vi kan ikke skjære ut hvite komponenter av røde plater. Men vi kan heller ikke skjære ut 15 mm komponenter av 28 mm plater. Så vi må regne ut hvor mange plater vi skal ha, 28 mm, 15 mm, 9 mm, 18 mm i hver enkel farge. Skal vi regne med 30% svinn? Det tror jeg er i øverste laget, men vi gjør det her. De platene de bruker i utgangspunktet for å sage ut det her, de er på 120 ganger 240 cm. Vi skal beregne antall plater av hver type, tykkelse og farge. Metoden, vi går gjennom hele tabellen, regner ut areal av hver komponent, legger på 30% svinn og summerer opp verdien for platetypen, tykkelse og farge. Ja. Ok. Det er den grei. Vi går inn hit. Her er kapplisten. Alle komponentene er det hva som de skal bruke. Forskjellige farger, forskjellige tykkelse. Lengde og bredde. Resultatet som skrives ut her. Jeg kan ta et eksempel. Når det gjelder 18 mm hvit plate, så er arealet så mye, og det blir to hele plater. Tykkelse 27 i eik, i det arealet 8 plater, og så videre. Så dette er resultatet, skal legges ut i denne filen tabellresultat. Det her skal leses inn. Sånn som det her ser ut, så har jeg en subform her. Det har ikke vi brukt før, men det er for å vise resultatet. Det skal vi se på etter hvert hva vi skal gjøre. Men det som er jobben vår, er å lage den beregnet plata. Den ligger her fra før, men vi skal gjøre sånn som vi har gjort før. Vi lager en ny, nei, det gjør vi ikke. Vi lager en helt ny form, vi. Så legger jeg inn den knappen. Og så kaller jeg den beregn. Kom beregn. Og så legger jeg inn en event. Og så kan dere overta. Det vil si, hva skal vi gjøre nå? Vi henter alt fra tabell. Kan vi med på det? Det må vi i hvert fall gjøre. Men når vi leser en rekke, hva skal vi gjøre da? Så skal vi gjerne sortere etter både plate, tykkelse
Det er en måte å gjøre det på. Men vi sparer ikke så mye på det. Altså, gjør sånn som du sier. Vi lager oss en, vi leser tabell. Post for post. Ok, vi får en ny post her. 28 millimeter eik, 32 ganger 50 centimeter. Det her er jo egentlig to felt. Hva gjør vi nå? Si det at det er det første posten vi leser. Hva er vi egentlig ute etter? Jo, vi er ute etter å vite hvor mange det er av 28 millimeter eik, sant? Det er det vi er ute etter. En måte å gjøre det på er å gå gjennom tabellen mange ganger, en gang for hver tykkelse og farge, og så summere opp. Men det er jo litt ressursløsende. Jeg har lyst til å gå gjennom tabellen en eneste gang. Riktig. Er dere med på det? Vi leser den her 28 mm eik. Og hva skal vi gjøre med den? Jo, vi har lyst til å beregne arealet, sant? 32 ganger 50. Men hvor skal vi lage det svaret? Jo, vi må lage det i en verdi. Problemet er at vi har ikke bare 28 mm eik, vi har 15 mm eik. Og så har vi 27 mm rød. Farge. Så det vi må gjøre er vi må lage et array der vi legger inn 28 eik. Så vi lager oss en sånn set in prosedyre. Set in, ta tykkelse, farge og legge inn areal. Sånn set in har vi laget før. Så det som er kluet for å løse det her, det innser akkurat det at vi må ta disse verdiene her, og så må vi sette det inn i et array, en og en verdi, slik at vi husker det når vi er ferdig med tabellen, og leser tabellen. Før så hadde vi sett inn på bilnummer, sant? Og vi hadde flere varianter av den sett inn. Nå er det tykkelse og farge. Så sånn jeg har tenkt å lage den sett inn, er at jeg leter gjennom den arrayet mitt, finner i samme tykkelse og farge 28 mm eik fra før, så bare oppdaterer jeg arealet. Finner jeg ikke den tykkelsen og fargen, så legger jeg den inn bakast. Det her har vi gjort før, så kunsten er å se at denne oppgaven her, selv om det er i møbelplater, og vi har aldri vært borte i møbelplater før, så her er det egentlig akkurat det samme som disse her bilnummerne, disse utgiftene på disse bilene vi legger. Det er samme ideen, bare at der var det ett bilnummer, eller en utgiftstype, vask, service, UR1, UR2. Nå er det to ting vi må se på. Så vi egentlig, hvis vi var på eksamen, nå skulle vi ta kopi av den gamle set-in-prosedyren, den for bilnummer, og så brukt den, og så bare tilpasset. Jeg kunne selvfølgelig godt ha tatt en kopi av den der jeg har sett inn. Men vi skal i hvert fall gå gjennom tabellen. Og da skriver vi dim string sql er string. Og så sier vi dim standard set. Skriver vi sånn som vi sier as record set. String sql er lik select alt sammen from. Hva heter det? Det heter kappliste. Ingen sortering her. Set standard set lik current db.open record set string sql vid standard set do while not end of file loop close and vid, og så har vi alltid en move next inni her. Ok,
Jeg får ikke mye poeng for å programmere det her, for dette er en oppskrift. Og nesten alltid når dere får en oppgave der det står tabell, så skal dere lese tabell. Så den dritten her, det har vi programmert mange ganger før, det bare setter vi inn. Ok. Det her er til nød en ståkarakter. Egentlig ikke, for du har ikke løst egentlig noe med oppgaven, bortsett fra at du har lest denne filen. Det som er kluet nå er sivet call, set in. Og så skulle vi ta tykkelsen. Nå håper jeg det. Vi må nesten se på den filen, hva de heter, disse tingene. Tykkelse, farge, lengde, bredde. Det var jo ikke dumt. Tykkelse, farge, lengde, ganger, bredde. Det arealet vi skal ha, sant? Da begynner vi å nærme oss en ståka, en C, allerede nå nesten. For nå har vi jo vist at vi forstår hva vi skal gjøre. Ok, når vi skal altså sette inn, så må vi definere det array vårt. Og det array skal ha et element som består av tykkelse, farge, areal. Så vi må lage en type. Private type plate. Vi skal ha tykkelse. Kan vi ha noen andre navn her da? TS integer. FS string. Jeg gjør det her for at vi ikke skal bruke de samme navnene. Det er bare for at dere skal se hva som er hva. Hva? Jo, det er sant det, men på andre siden så har jeg brukt tykkelse en gang, så jeg tenkte jeg skulle vise hva som var hva, men jeg er litt enig med deg. Det er greit så vi vet hva det er for noe. Jeg kan godt gjøre det. Problemet er at der står det tykkelse, og der står tykkelse, men det er to egentlig helt forskjellige variabler, sant? Den kunne hete x, og den kunne hete y. Altså det er det samme, men for Visual Basic er det to helt forskjellige ting. Og så var det areal. Og vi sier det er i long, for det kan være svært. En type. Da har vi definert typen, og så var det array vårt. Så vi sier private plate, kaller jeg den. Ja, vi kaller den platetype, vi får være sikre. Plate, dynamisk, s platetype. Og så sier jeg private antall plater, s integer. Og så kan du si, er dette standard? Ja, det har vi gjort mange ganger før. Det eneste nye var at vi må rekordnivå ha litt forskjellige verdier enn det hadde før. Da vet du, nå har vi altså definert array-typen. Vi har definert arrayet. Vi har gått gjennom filen, og vi leser inn rekord for rekord. Post for post. Det som mangler er denne der jeg setter inn. Ok, første parameter, det er tykkelse. Og det var en integer. Neste parameter er farge. Det er også en byval. Er string. Og byval areal as long. Jeg husker at jeg tenkte en sånn, og så sier jeg for i lik 1 til antall plater. Next i. Hvis jeg kommer ned hit, betyr det at jeg har ikke funnet den tykkelsen og fargen. Og da sier jeg antall plater er lik antall plater pluss 1. Det har vi gjort før. Og så sier vi read in preserve. Plater, 1 til antall plater,
Och så kan vi se sina tre värden, så ser jag vid plata av antal plata, det sista elementet då. Då ska tyckelse vara lik tyckelse. Den ingående parametern här. Vi vill att farge ska vara lik farge. Och så vill vi att arealet ska vara lik det ingående arealet. Vad sa du? Längre ner så hade du längre dubbelt som input. Nej, längre gånger bredd. Ja, men det är väldigt fint att jag ställer spörsmål. Så han, jag regnar ut arealet här. Ja, nettopp. Men det som sker här, för det, vi kan putta in komplexa uttryck här, vi kan kalla funktioner här hvis vi vill. Vi kan nästan bara, det som kräver sig att här ska vi ha en värde. När detta är utfört ska det stå en värde här. Och den värdien ska vara lång. Det är kravet. Men vi kan gärna kalla en funktion som går ner till Thailand och hämtar en värde och kommer tillbaka med den så länge vi ändå upp med en värde. Den värdien kopieras in i variabelset areal. Så det som Visual Basic gör, vi regnar ut den värdien där, kopierar den in i areal och så brukar vi den här. Ja? Jag har inte sett att du har brukt bara punkt om tyckelse där. Ja, du vet att vi har brukt vid standardsätt. Varför gör jag det? Jo, för att slippa skriva standardsätt sitt move next. Standardsätt är ändå fine. Det här är bara en förkortelse. Här kunde jag skriva standardsätt punkt om EOF. Men när jag vid där så vill jag säga, åja, du har brukt punkt om, då regnar jag med till standardsätt du ska ha. Så han sätter det in automatiskt. Det, jeg gjør ikke det her for å spare og så skrive 6 bokstaver her og 6 bokstaver der, men jeg synes det er ganske lurt at herfra til hit så holder vi på med dette datasettet. Så det er en litt sånn bedre forklaring, men det er bare en måte å spare på. Så spørsmålet her, jeg kunne skrive plata antar plata sin tykkelse, punkt om tykkelse, plata antar plata punkt om farge, plata antar plata punkt om areal, men med vid så slipper jeg skrive de der plater, antar plater hver gang. Så han tar det som står her og setter det inn der, der og der. Men igjen er det, når jeg er inne her, så holder jeg på med dette siste elementet der inne i plater. Så det er på en måte litt mer forståelig hva man gjør. Men det er bare en forkortelse. Så du kunne godt skrive, tatt vekk den, da måtte jeg skrive plater, antar plater der, plater, antar plater der, og plater, antar plater der. Litt mer arbeid, og litt mer rotet til program. Så noen ganger gjør det, hvis det er bare en variabel jeg skal sette, så gidder ikke jeg. Men når det er flere, så sparer du litt plass, og det blir litt ryddigere program. Men det er bare en skjøn sak, det har ingenting med strukturen å gjøre. Men vi var oppe her. Det vi skal gjøre nå, er, har vi lagt inn denne platen før? Det er det store spørsmålet. Så jeg kan legge inn en kommentar. Finnes platen fra før? Og hvordan identifiserer vi en plate? Jo, med tykkelse og farge. Ok, da sier jeg if antall plater av i sin er plater. Merk det når jeg ikke der, ja. Tykkelse er lik tykkelse. Og så har vi farge. Og da skriver vi and plata i sin farge lik farge. I så fall fant vi platen. Da skal vi oppdatere og da ser vi at plata av i sitt areal er lik plata av i sitt areal pluss areal. Og så må vi hoppe ut.
da har vi gjort den jobben der. Og så var spørsmålet igjen. Her kan jeg si vid. Akkurat på samme måte med sted, og så kan jeg ta vekk den. Så ser vi at det blir litt ryddigere siden denne der kom så mange ganger. Men det er akkurat samme. For kompilator, for programmet er det ingen forskjell. Så hva gjør Setin? Han leter gjennom det vi har. Finner vi det, så legger vi til arealet. Finner vi det ikke, legger vi det inn, den platen, med det arealet vi fikk inngå. Og så må vi huske å sette antall plater til 0. Først. Og første gang så går den fra 1 til 0, og det betyr at den ikke utføres. Så hopper vi rett ned hit, legger inn platen. Første gang så kan den ikke finnes. Da har vi gjort alt vi skal gjøre. Og som dere kan se, så er det her. Hvis dere klarer å se likheten mellom det her og disse bilutgiftene, så er det langt på vei. Så programmering i... Det er klart at når du sitter og skriver artikler fra aviser og andre ting, så har du visse skriveteknikker som journalister og andre bruker som skriver de her. Men i programmering som er mye mer formalisert enn norsk, så er disse skriveteknikkene går veldig mye lenger enn programmeringsteknikkene. Så når jeg møter et problem, så studerer jeg problemet, og så har jeg en haug av metoder, og tenker jeg, hva slags metode skal jeg bruke her? Nå er det ikke helt enkelt selvfølgelig, men jeg gjør alltid sånn tavleanalyse. Til og med når jeg jobber alene, så står jeg på kontoret mitt foran min whiteboard med tuschpenner og tenker, for jeg tenker litt bedre når jeg skriver på en stor tavle enn når jeg skriver på et lite papirark. Så nå var det en jobb jeg skulle gjøre på Skip nå, og da brukte jeg litt tid i går å rable på tavlen, og så i dag tiden jeg kom på jobb, litt over 8 eller halv 9, så skrev jeg ned på et Word-dokument det jeg skulle gjøre, og så tenkte jeg, nå har jeg 1,5 time til forelesning, det her klarer jeg å få til. Så jeg er nesten ferdig, men da har jeg metodene. Metodene ligger i høyre, det gjelder bare å studere problemet og tenke hva som metode skal du bruke. Og når vi studerer det problemet her, så er det at vi leser en fil, vi får en beskjed om en komponent, tykkelse, farge, areal. Problemet er at vi har ikke noe sted å lage det. Og da er som du sier, Oskar, det svaret er array. Og siden vi ikke vet på forhånd hvor mange plater vi har, det skal vi finne ut etter hvert, så er det svaret dynamisk array og en sånn set-in-sak. Og den set-in, der hvis dere har sammenlignet med de bilutgiftene, så er den så å si identisk. Den eneste forskjellen med disse bilgreiene, så var det en ID. Nå har vi to som kjennetegner tykkelse og farge. Den enden her er viktig. Vi er ikke fornøyd å finne platetykkelsen. Hvorfor det? En bil var vi fornøyd når vi fant bilnummeret. Med en utgiftstype var vi fornøyd når vi fant vask eller service. Men her er en plate identifisert med to verdier, tykkelse og farge. Så 15 mm sånn eik er laminat, ikke det samme som 15 mm grått laminat. Så en plate identifisert med to ting. Derfor ikke vi fornøyd her før vi finner samme tykkelse og samme farge. Da har vi en fra før, da legger vi til arealet. Hvis ikke, smekker vi igjen inn. Men det er klart det blir mange, altså ut på skip nå der, så opererer de kanskje med 6, 9, 15, 18, 28 mm. Det er 5 forskjellige tykkelser. Og så har de havet forskjellige farger. Men de har ikke alt på lager. De bestiller laminatet, fargen, når de får ordren. Men noen båter vil ha sånn eik, og noen vil ha det hvitt, og noen vil ha det grått. Og noen vil ha teak, laminat, og så videre. Disse laminatene, de lages av papir og plast. Så de er egentlig bare Photoshop. Så det er ikke mye regnskog som brukes for å lage teak-laminat. Eller mye eik som brukes for å lage eik-laminat. Kort og godt,
ingenting. Det vi ikke har gjort, vi har ikke skrevet ut svaret. For når vi har kommet hit, så ligger alt i et array. Nå skal vi lage resultatet. Og det skulle vi lage i den tabellen som het resultat. Her. Jeg har slettet alt. Yes. Og resultat har tykkelse, farge, areal, antall plater. Yes, det skal vi få til. Da må vi ha en variabel for i lik 1 til antall plater. Vi kan deklarere den igjen. Ja. Vi har bortsett fra en ting. Nå har jeg lyst til, vi kan gjøre det først. Jeg skal skrive inn i den filen. Og da brukte vi insert into. Fil heter tabell heter resultat. Og verdiene var tykkelse, farge, areal, antall plater. Verdiene er, ja. Ok, nå må jeg bygge opp denne setningen. Tykkelsen. Vidd plata av i. Veldig lyd, så slipper jeg å gjenta denne der. Tykkelsen het tykkelse. Jeg kan jo gjøre sånn. Bare forlenge setningen så har jeg litt bedre plass. Så må vi ha et komma. Og siden det neste er en string, som er et apostrof for, og det her kommer dere til å rote med, men det er bare til å forsøke seg frem. Men tykkelse et heltall, da trenger ikke jeg apostrof. Men farge er en string, og da må jeg ha apostrof. Og hva heter fargen? Heter farge. Og så må jeg ha en apostrof slutt. Komma. Areal er tall, da trenger ikke jeg apostrof. Areal. Og komma, ja. Vi har ikke regnet ut antall plater, så det må vi regne ut. Og så en parentes til slutt. Skal vi se. Yes. Det er antall plater, ja. Det er ikke enkelt. Jeg klarerer den, i hvert fall skal regne den ut her. Altså, det vi setter inn i denne resultaten, det er tykkelse, farge, areal, antall plater. Tykkelsen er tykkelse fra R-reie. Fargen er farge fra R-reie. Areal er arealet fra arrayet, men antall må vi regne ut. Er lik areal dividert på 120 ganger 240, for det var størrelsen på platene. Vi må ta arealet, det var riktig, og gange med 1,3. Da har vi lagt til 30%. Hva hvis det er en plate som brukes lite? La oss si for eksempel at det her er den eneste komponenten vi bruker på 28 mm
Da blir arealet her delt på den med et lite tall. Så vi setter inn i et helt tall, så blir det 0. Det var jo som pokker. Vi vil jo ha 1. Men det fikser jeg veldig lett. Jeg legger til 1 her. Men, så er spørsmålet, hva gjør den divisjonen der? Forhøyer han? Hva hvis det var en halv plate? Da blir det allerede 1 her da. Skal vi se om vi finner noe sånn round? Hvordan her er standard ved Google? VBA round up. Ja, det, jeg tror vi finner var komplisert. Vi försöker finna ut vad den divisionen gör. Ja. Det blir 0,5. Men 30 delt på 60 tørt er 0. Da forsøker vi den. Da runder han ned. Da legger vi til 1 her. Så hvis det er mindre enn 120 ganger 42, altså, vet du hva vi skal gjøre nå? Det har jeg gjort mange ganger før, så hver gang du lurer på hva du skal gjøre. Men vet du hva du gjør? Du lurer på hvordan dette kommer til å virke. Vi lager et lite testprogram. Så vi saver den skiten her. Vi kaller den ny plateberegning. Sånn, her ligger beregnplata og ny plateberegning. Sånn gjør jeg hele tiden. Det er den fra i fjor, og den nye. Den nye er den vi har programmert i lag. Vi lager et lite eksempel på. Jeg vil lage en liten form nå, jeg skal bare lage den, og så vil jeg ha et sted der jeg gir inn en verdi. Den heter tekst 0, det er helt greit for meg. Og så vil jeg ha en update event, after update event på den. Og så sier jeg call ms gbox Hvordan skrives tekst, var ikke det? Eller skriv som tekst. Bare skriv ut et svar der. Vi skal bare sjekke om man kan denne versjonen. Hvis ikke basic tekst 0. Ha! Da har vi det her klart. Det var et fantastisk program. Hvis jeg legger inn 3 på 0,6. Så den vanlige divisjonen gir oss 0,6. Ok, vi går inn i design view igjen, og så ser vi på den. Heltalsdivisjon. Ah. 0. 3 delt på
alltså ned för ned med skråstreck baklängs ger oss nu. Hvis vi ser 4 då 0. Hvis vi ser 5 får vi 1. 6, vad tror du kan vi få? Vi får 1. 10 får 2. Då kan vi gå tillbaka till den. Eneste problem vi har nå, det at hvis arealet lagt på svinn er lik 120 ganger 240, sier vi klarer oss med en plate. Hurra, sier vi klarer oss med en plate. Da legger vi til en, og så sier vi to plater, så opphører de etterpå at vi har en plate for mye. Og så ringer de oss og spør, hør her, vi har kjøpt en plate for mye. Hva vil dere gjøre med den? Kan du komme og hente den? Så vi må fikse litt. Jeg tipper at vi trekker fra en der. En kvadratcentimeter. Stemmer det? Hvis den var lik 120 ganger 240, det vi kan gjøre, det er litt komplisert å se på de tallene. Da går vi tilbake til vårt fantastiske, vi kan bare save den. Ja, vi kan save den nå. Vi går tilbake til vår form 1, og så sjekker vi hva vi skal gjøre her. Så skal vi gjøre det samme. Vi tar tekst minus 1 dividert på 5, pluss 1. Det var den formelen vår. Vi tar altså verdien i feltet, trekker fra 1, dividerer på 5, legger til 1. Så anta nå at vi har beregnet et areal på 4 kvadratcentimeter, eller hva pokker det. Og platestørrelsen er 5 i vårt tilfelle. Hva får vi da? Får vi 1. Det er rett. Vi er under en plate. Da må vi bruke en plate. Hva hvis vi bruker akkurat en plate? Altså, vi trenger 5 areal, og vår plate er 5. En plate fortsatt. Yes, nå er vi på riktig vei. Hva hvis vi skriver 6 her da? 2 plater. Ok, har jeg vært veldig smart nå? Nei. Jeg har lagt et testprogram, og så har jeg prøvd ut. Det selvfølgelig jeg har visst fra før da, det er at jeg har denne formelen som jeg vet at det er noe som heter her. Den trunkerer, så opp til en plate gir det svaret her 0. Derfor legger jeg til den ene platen her. Akkurat på en plate gir dette svaret 1. Og da legger jeg til en plate for 2. Det var dumt. Derfor trekker jeg fra 1 her. Så blir den 0. Og så legger jeg til den ene platen her. Jeg jukser litt. Da har vi fått det her til. Ingen kompilatorfeil. Ja, det er en liten ting. Det ligger noe rusk i resultat her fra før. Hvis vi skriver resultat med en sørt intus, så vil vi kan gjøre det, så ser vi hva som skjer. Nei, vent litt. Vi må se, vi må lukke det her. Den skal vi se, vi tar et antall plater, plater i antall, greit. Sjekke at alt var i orden. Derfor satte vi bare å skrive nedover her. Så hver gang vi kjører programmet vårt, så vil den resultat bare øke og øke og øke. Ikke bra, sant? Kan unngå vi det?
de sletter hele skiten. Hvorfor har jeg rotet til? Sånn. Den er der Visual Basic'en her for undrer meg. Men, så før vi lager resultatet, så må vi slette gammelt resultat. Vi har beregnet et nytt. Tidligere er altså resultat. Og det gjør vi ved string SQL lik delete alt sammen from resultat. Og så må vi kjøre den setningen. Men der bruker vi execute som vi har brukt før. Ja. Save ut U beregnplata. Da fikk vi bare de nye. Da tar vi pause til kvart over, så skal vi kjøre programmet i debuggingsmodus, og så skal vi legge inn den subformen for å vise resultatet. For det er klart at det programmet her er jo ikke helt brukervennlig. Du trykker beregnplata. Vi kunne jo selvfølgelig sagt en melding. Du må gå inn i tabellresultat for å se resultatet. Men det beste var at vi kunne vise resultatet her med en gang. Så vi lager det der, men viser det her. Det skal vi gjøre i neste time.